Selv i velferdsstaten Norge lever folk uten tak over hodet, nok mat eller nødvendig helsehjelp. Alle har grunnleggende rettigheter, men det er stor forskjell på å ha rett og få rett. Gjennom snart 12 år har Gatejuristen gitt gratis rettshjelp til folk med rusproblemer. I dette arbeidet har vi sett en annen utsatt gruppe med et behov for gratis rettshjelp. Barn og unge. Derfor etablerer vi nå Barnas jurist. Vi videreutvikler Gatejuristens frivillighetsmodell slik at de barna som trenger det skal få en uavhengig rettshjelper ved sin side. Slik ønsker vi å bidra til at flere barn får sine grunnleggende rettigheter oppfylt. Barnas jurist er en stor dugnad der mange bidrar, både gjennom frivillighet og økonomisk støtte. Vi i Gatejuristen er veldig takknemlige for alle som støtter opp om Barnas jurist. Og det er et kjempeløft for oss å få med advokatfirma Hovind på laget.